Velkommen til en ny episode av House Tour. Vi skal inn til Randulle. Ja, og helt ærlig, jeg vil bare komme meg inn kjapt og sånn, Randulle! Jeg kan være så suksessfull, og... Bo her? Ja, ja. Det er fint her, ja. Vi skal ned. Vi skal ned. Hæ? Du skal ned. Vi begynner her, ja. Vi bruker ikke lang tid på å finne den senga etter fylla, du. Nei, det er egentlig uten klær, og så bare vipper av skoene, og så detter du ned i sånn. Sånn. Men det er litt sånn starter from the bottom, da. Men still here, da. Still here, da. Ja, men du har kjøpt den, da. Ja, den har kjøpt, ja. Det skal du ha, faktisk. Så det var 5 år siden, da. Så, starter from the bottom. Cirka halvveis. Hva er første døra her, da? Det er... Bad. Hvor stort så du for deg? Jeg så meg sånn knøttete, sånn... Altså, sånn heat-typ. Ja, jeg har gjort. På, du har jo masse benkeplass her, holdt opp å si. Ja, jeg har glad i andre ting. Her er jo klassikeren av boys, hæ? Ja, den smelter. Jeg har aldri sett en liten 1 million. Oi, sånn! Hæ? Var det dildo? Bursdag av kompis av 3D-printet. Åh, lukta godt. Ja. Nei, jeg bare fikk en 3D-printet dikka. Ja, den er 3D-printet, ja. Altså, det er ekte size. Ja. En av de i Norge som var så stor. Ja, det er han. Men den Wayne her. Ja, ok, så her har vi styrt. Ta med seg den inn. Du synes det? Den er litt kvinnefientlig, men... Ja. Den er litt sånn som jeg vil ha den, da. Ja, men... Så mer kontor enn hjem om dagen, egentlig. Åh, originalmonolysa? Ja, stemmer. Jeg var på Le Vre, så stjal jeg det. Jeg hørte om Mona Lisa er jævlig liten, egentlig. Ja, men jeg oppskalerte det. Du gjorde det, ja. Du dro den opp. Ja. Vi kan se på kjøleskapet, da. Ja, kjøleskapet, det er... Ok. Ja. Så hva kan jeg begynne på? Cola eller pils? Cola. Og med sukker. Ja. Du tar med Flunking. Her kan du sitte. Da sitter han her. Ja. Det er god. Kan jeg ups, eller? Den er ups, ja. Ja, formen, ja. Nei, men jeg måtte øve litt, så da fikk jeg lånt den. Men her har du litt opplegg og sånn. Hva er det du driver med her? Her er det podcast. Her har jo Viken vært på besøk allerede. Ja. Du kjører litt sånn jungelstil, eller? Faen, det er mye planter her. Det har vi faktisk ikke snakket om. Jo, det er faktisk ganske mange ekte. Den her er ekte. Ja. Den må vannes. Den må vannes. Den hjørnet må vannes. Den må i hvert fall vannes. Du har vann der, da. Ja, det har jeg ganske mye om. Så det er jo bare å ta... Var du litt redd da, eller? Når Hans begynte å klikke? Nå har jeg bodd her så lenge. Hvis Hans hadde vært der liksom første året, da hadde jeg blitt litt stresset. Ok, men hvordan fotballskjorte er, av alle som er den jeg mest fornøyd med? Er den signert av Haaland? Den er ikke dum. Ja, den er signert, da. Ja, og det er debutsesongen hans. Ok, det går ikke helt oppe inn, faktisk. Så den er ganske hissig. Og så den nå. Men jeg har ikke helt kontroll over alle signaturene. Det er Arsenal signaturer, da? Ja. Du har ikke kontroll på hvem som er signert? Nei. For jeg fikk en tilsett. Og så er det vinskap. Hvorfor i helvete er det vinskap? Men jeg har vinskap. I det rating av vin, når jeg har vært på vinsmaking i Italia. Ja. Her har du en Amarone fra gode gamle... Italia? Det var fra Italia. Ja. Har du fått noe dump her nå? Er det bare esken, eller har du faktisk flaska? Det er jo... Jeg er spent, for det har vært et par narspill. Jeg vet ikke om den er borte eller ikke. Hva er bruksanvisning? Du popper den, fordi den er 2008, ikke sant? Da vil de si at jeg kjøpte den i 2018. Fordi du får kjøpt 10 år tilbake igjen. Jo, det kan... Jo, stemmer det. Det vet jeg alt om, så... Ja, jeg er lord, faktisk. Nei! Jo. Nei. Må ikke kjøpe det, da? Nei, men det var et event i fjor sommer. Jeg er lord. Er du fucking lord? Ja, jeg er lord. Jeg innser det nå, jeg har mye drikke. Ja, det er det. Åja, du måtte bli vann. Ikke... Nei. Åh, det er vann, ja. Åh, Jeg har alt oppi den, jeg vil gjøre det. Det var vann. Ja, jeg tar terrasse. Ja, har du det? Ja. Ja, skal vi gå? Nei, faktisk. Hva betaler du strøm? Så jeg tror jeg betaler 8 etter annet i fellesavgifter. Så jeg tror jeg er sånn 6 eller noe i nedbetaling på lånet. Så kjøpte jeg jo leiligheten for 2,4. Og hvor stor er den? 38. Oi! Så er det enten ut dit, eller ut dit. Hvis litt koster han dulle egentlig. Hvordan gjør han når han setter seg på takterrassen? Tar seg en cola med sukker, viktig. Ikke leser litt av bok. Alt om Haaland, alt om Zlatan. Sitten bare her, koser seg og ser utover. Det er jo ganske samme greie, egentlig. Vi har liksom grynløkka klink oppå... Ja, her er det litt å ta tak i. Hva faen, vi var nede i en kjeller. Og så stedet, det er ikke noe å si på, for det er... Har så lyst til å dra hjem. Det er så skummelt der. Får så lyst til å dra hjem når det er. Men leiligheten har jo brukt plassen bra. Den er 38 kvadrat, egentlig ganske lite. Så er den ikke så halvveis verst på interiør og sånt. Det er liksom litt sånn koselig der også. Ja. Så det er sånn planter og sånn, men det er jo... Skulle tro at den var 15 år, så bodde den.
Ja, faktisk. Jeg er fotballdirektør overalt. 2,5 for leiligheten, og så var det 7-8000 i felleskostnader. Det er ganske høyt. Nei, vi kan ikke gå høyt her, altså. Jeg tenkte å legge meg på under 5, men siden det var takterrasse. 5-5, eller? Ja, det trekker faktisk opp en del. 5-5.